Har du funnet ut hva du ønsker å jobbe med? Ja, jeg har jo alltid drømt om å bli pilot, da. Pilot? Det er jo spennende ut. Men er det ikke veldig vanskelig å bli pilot? Tror du må ha perfekt syn og gå mange år på skolen? Ja, jeg har jo ikke perfekt syn, da, og det høres jo litt slitsomt ut å gå så mange år på skolen. Det er sikkert noe annet du kan gjøre på en flyplass. Christian fant ut at det er litt vanskelig for ham å bli pilot. Men det finnes mye annet spennende han kan jobbe med på en flyplass. For eksempel å lempe bagasje inn og ut av fly, jobbe i butikk eller på kafé, jobbe med rengjøring eller som ryddehjelp, eller kanskje som kokk. Det er mange muligheter, men for å få en jobb må du kunne det som skal til i jobben. Å få en jobb er ingen rettighet.